Jeg tror liksom, altså det vi ikke er bedre enten vi er 72 år, og snart skal dø, eller vi nettopp er født, kanskje til og med i livmoren. Altså det, hadde jeg sagt, elementærpartiklen i livet vårt, møte mellom to mennesker live, det liksom det der selve atomet som liv og samfunnet bygges opp av. Mellom et barn og en mor og far. Mellom et barn i trøbbel og hjelperen selvfølgelig. Mellom to kjærester. Mellom et barnebarn og en farfar. Det er møte mellom to. Og det har jeg vært nysgjerrig på de siste årene. Hva er det som skaper det gode menneskemøtet? Hva er grunnstoffene som skaper et godt møte mellom to?